Hei igjen, YouTube! Onkel Dalaf er tilbake med del 3 av Teenage Mutant Hero Turtles på NES. Tredje brett, og her har vi allerede Turtles-bilen. Tutut! Tredje brett, jeg sa i forrige video at jeg brukte en god stund på å komme til dette brettet. Så vidt jeg husker, så var det en venn av meg som først kom hit. Han fikk spille omtrent samtidig som meg. Men da vi hadde kommet hit, så brukte vi faktisk ganske lang tid på å komme videre. Dette er egentlig ikke et veldig vanskelig brett. Mulig bortsett fra slutten, som kan være litt knotet å få til å sjekke det. Men problemet er at brettet er veldig stort, og det er få steder du egentlig trenger å gå. Så vi starter i hvert fall med å gå inn i denne bygningen her, som jeg allerede gikk inn i for et halvt minutt tid siden. Målet er å komme på toppen for å få raketter til Turtles-spill. Hvorfor jeg ikke tok skade som Donatello der, det vet jeg ikke, men det er sånn som skjer i dette spillet iblant. Man tar ikke skade. Tilfeldigvis. Ilmen er tilbake. Dette stedet her veksler mellom set 3 og 4. 4, 5. Jeg har mistet tellinga på fiendesett. Men introduserte et nytt fiendesett. De der svære robotene som var tidligere. Alle de små månemennene. Fankeren. Faller ned. Fikk flere ninja-stjerner som jeg egentlig ikke trengte. Veldig knopet å hoppe i dette brettet her. Og kontrollen er ikke verdens beste. Jeg kan forstå hvorfor Angry Video Game World er så sinnet på dette spillet. Så selv om spillet ikke er så spesielt dårlig, så er det ikke allerede like bra som andre spill på konsolen. Det er ikke Mega Man, for å si det sånn. Ikke Contra, det er ikke Mario. Det er Turtles. Et høyst middelmådig plattformspill med dårlig kontroll. Knotete brett i seg. Men det er fornøyelig nok å spille, tro det eller ei. Der ja, der kom vi over. Kanskje gjennomplivet Michael Angelo med en pizza. Utrolig hva de pizzaene gjør. Glem sykehus. La Peppers helbrede alle syke folk. Peppers anbefalt av 9 av 10 leger. Og tusen takk. Jeg får penger av Peppes for denne produktplasseringen. Nå ser jeg ikke hvor jeg går for å se på klokka. Kanskje sett at det er flere subvåpen som ligger rundt ninja-stjerner og lignende. Det er egentlig ganske nyttig å plukke opp de på de forskjellige karakterene. Men det er to våpen i spillet som peker seg ut fra alle de andre. Ene er boomerangene, som er selvforklarende med at de kommer tilbake. Andre våpne er, jeg vet ikke helt hva det skal forestille. Det er noen svære buer av noe slag som skytes ut og dreper alle fiendene spillet på ett treff. Disse greiene er det mulig å få tak i på tredje brett, men ettersom jeg sannsynligvis kommer til å bruke en continue, eller to, eller fem, så lønner det seg egentlig ikke. Vi ser. Kan vise frem noe annet i full fart. Å nei, Donatello tar skade. Donatello, Donatello, Donatello. Ikke dø da, Donatello. Ikke dø, ikke dø. Ikke ta mer skade nå. Jeg lurer på hva jeg driver med, men jeg skal bare vise en ting man kan gjøre i spillet dersom man er uheldig og mister en skilpadde. Som er lettere sagt enn gjort i visse situasjoner. Jeg dør ikke når jeg vil dø. Det er det som er problemet her. Kom igjen da. Dø! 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 Da må jeg telle noe. Der ja. Å nei, jeg døde. Hva skal jeg gjøre nå? I Turtles-spillen. Kjør på halve fotsoldatene.
fortere på den der sprengende veien gjennom her med alle rakettene. Du får brukt opp en rakett ekstra der. Jeg skjønner ikke at du spiller blått. Den går i hvert fall over her. Inn i feil bygning. Den bygningen her man skal inn i. Oi, der er Donatello. Og han er tilbake med fullt liv. Hurra. Det er et sted man kan redde en skilpadde på tredje, fjerde, femte, utrolig sjette brett. Jeg er litt usikker. Hukommelsen begynner å sikte, og det er ikke helt bra, for jeg har tenkt å prøve å klare dette spillet. Ta skade, ja. Den som kjører, ta skade. Det er en uskreven regel. Ganske stort brett dette her, men vet man hvor man skal, så er det ikke så ille. Bruk raketter til å sprenge inn her. Prøv å ikke bruke noe opp. Selv om man tar ut alle de der kjøretøyene med et treff. Man pleier å stå fast på dette brettet her. Om høsten etter at man hadde fått det, så brukte vi en evighet. Kompisen av meg brukte en evighet på å kartlegge dette brettet og finne ut hvor vi skulle. Og det er ikke selvforklarende. Man må utforske hver eneste bygning og finne ut av ting. Og det er egentlig veldig mye å spille. Man går glipp av når man bare går minste motstandsvei, men har ikke lyst til å sitte her i hele køl og spille Turtles. Det er ikke et bra spill. Selv om det er et bra spill. Det er et nostalgisk spill det her. Hvis ikke jeg spilte dette brettet her og spiste pizza og koste meg. Det var glad da, Gud. Trenger ikke flere raketter. For nå er vi fremme med de siste bygningene. Går ut av Turtles-spillen og inn her. En av de verre plattformsekvensene i spillet kommer nå snart. Egentlig ikke greit å bare unngå fiender fremfor å ta med skade nødvendig, sier jeg som løper inn i alle fiendene. Kanskje bytter skilpadde snart. Nei, Donatello ganske kjent. Her, man må ikke hoppe for høyt. Gjør man det, så skal man i taket og få ned i vannet, og da må man ut igjen og prøve på nytt. Prøver å hoppe sånn. Jeg fikk boomerangen! Fantastisk, kan vise et likende triks. Donatello har allerede et bra våpen. Så da gir jeg boomerangen til andre skjelpadder. Boomerangen da, den gjør veldig mye skade. Og den kommer alltid tilbake. Det er veldig... Nei, liksom. Jeg fikk ikke boomeranger som han hadde allerede på våpen. Jeg kastet bort tre boomeranger. Ikke bra. Her må man egentlig bare ta det veldig sakte, så man ikke er uheldig og faller ned. Som sagt, man dør ikke, men jeg har veldig liten lyst til å spille halve banen på nytt igjen. Pizza til Leonardo. Oppover her. Oi. Nesten. Veldig uheldig med fiendesettet, fordi fuglene der, eller hva man skal forestille, de er faktisk ganske guffende. Prøve å ikke ta skade og falle ned. Det er lettere sagt enn gjort. Ha! Jeg klarte det. Prøv å få tilbake pizzaen. Få tilbake liv på de skilpaddene som trenger det mest. Kunne egentlig gått ned og fylt opp for Donatello, men jeg gidder ikke. Ingen er ikke morsom. Hva gjør jeg? Jeg bare bruker våpen litt. Ninjas hjerne er ikke spesielt
nyttige senere. Spesielt ikke når man har boomerangene, og kan dele dem med alle skjøttpottene. Da bare bruker jeg opp i ninja, så gjerne har det. Spesialvåpen kommer veldig godt med på neste brett, faktisk. Jeg gruer meg til neste brett. Det er et av de vanskelige brettene. Det er vinner eller forsvinner brettet. Om jeg dør da, så er det godt mulig at jeg bare er nødt til å starte på nytt igjen. Så jeg bare bruker oppgående continue. Jeg er veldig skeptisk til Let's Play'en egentlig, fordi det er begrenset med continues i hele spillet. Og jeg har bare klart å spille en eneste gang. Så det blir egentlig ganske spennende. Sist, da klarte jeg den. Da brukte jeg en continue, faktisk. Da hadde jeg trent i noen uker på å klare siste brett. Og, ja, fremme med bossen, faktisk. Som jeg ikke husker teknikken på, men... Nei, nei! Vi svarte! Man kan ikke hoppe gjennom i der, da. Ikke skyte mellom, gjennom i der. Typisk, da må jeg ta halve brettet på nytt igjen, fordi jeg var så klønete å falle med, da. Fantastisk! Let's play et spill du er god i. Du kunne ikke ta Megaman 2 eller noe, da, som alle de andre barna på YouTube tar. Nei, jeg skal skille meg ut. Jeg skal ta et vanskelig spill. Jeg skal ta Turtles. Neste jeg spiller blir Snipp og Snapp. Kjenner jeg rett, så kommer jeg til å dø selv i Snipp og Snapp. Mot dette. Slutt å ta skade da, Donald Fello. Folk har sett dette brettet her nå. De vil ikke se det mer. Vi hopper videre til neste brett. Det spillet faktisk begynner å bli vanskelig. Ikke vanskelig fordi man faller ned, men vanskelig fordi man dør hele tiden. Det er så mange steder man kan dø på neste brett. Men da får jeg ekstra bonus, eller får sett dette området her med begge fiendesetter som kan dukke opp. Disse robotene som jeg faktisk synes så ut som Shredder da jeg var liten. Jeg trodde faktisk det var Robot Shredder. Hva man skal kalle det. Nå vet jeg selvsagt bedre. Det er Robocop. Vær tålmodig! Ja da. Ikke falle ned i alle. Hør om du kan falle ned. Litt lag på våpenet, men det er sånn at det spillet er litt buggy. Da fikk jeg i hvert fall pizza, fylt opp livet mitt. Jeg skal bare inn i bygningen og miste alt livet på nytt igjen. Bra. Roboter. Donatello. Prøv å konservere Donatello mest mulig, fordi han er den beste skilpadden, uten tvil. Våpenet hans gjør masse skade og enorm rekkevidde. Pluss at det er våpen-lag inne i bildet også, så våpen gjør faktisk skade, både før og spesielt etter at jeg har brukt det. Ekstremt praktisk. Så, Leo igjen. Kjellet måtte ta samme brettet to ganger, men det er sånn som skjer i dette spillet. Kanskje ikke noen underholdende Let's Play om jeg bare vinner hele tiden. Ja. Ikke ta skade på illen da. Leo. Leopold. Jeg skal kalle deg for han nå. Leopold. Boss. Take 2. Jeg har egentlig ingen bra strategi på denne bossen her. Aldri nå. Unngå angrepet hans, som jeg er veldig bra å jobbe på, og skyten sin dør. Oi, hva er dette? Det er Mecha Turtle! Eller hva han heter, jeg har ikke sett Turtles på over mange år. Men jeg så på de Turtles sist i 2002. Jeg har glemt hva de heter.
men Mecha Turtle, eller hva den heter, beseiret, og vi har rundet spillet. Vi har reddet Splinter. Hurra! Oh, et helikopter! Vi må følge etter det. Get the blimp to chase the helicopter. You can do it. Fjerde brett, det ser vi i morgen. Takk for meg, YouTube. Ha det bra.